gjort. Vi har en sak til år siden i forhold til banken som vi skal nevne for dere. En annen, ja. Tenk dere, altså i sofabonden, sant, så har jo de da kredit til. La oss tenke nå at de har fakturert da 500 000. Da får de en kundefordring her på 500 000. Og en saksinntekt i resultatet på 500 000. Dette kjenner dere til. Og så tar vi nå speilbildet hos kunden. Vår kunde, dem, oppnår da en leverandørgjeld på 500 og et varekjøp på 500 000. Så skal dette betales på avdrag, og så går dem i banken og betaler ut første forskudd, altså første avbetaling på 150 000, sånn. Vi sender kundeforespørselen, hvor vi påstår at de skylder oss 500. Nei, sier de. Vi har betalt 150, vi skylder dere kun 350. Er dere med på den? Saldoen. Derfor reagerer de. Ja, men kjære meg, vi har betalt 150. Kontroll der. Ja. Og så begynner vi å spore da. Og så, dette var status 31.10. Men det som skjedde da, var at så har en utro tjener da gjort følgende i november, var det ikke? 10. november. Altså, poenget er at de 150 som de har betalt, har gått rett i lomma på en utro tjeneren. Gått rett i lomma på han. Ok, men for å skjule det han har gjort, så gjennomfører han følgende transaksjon. Føres med tap og krav, 150, motpost her, 350. Hadde vi nå gjennomført en kundeforespørsel per 30. november, så ville alt vært i skjønne orden. Ja? Det vil ikke bankavstemning avgjøre om den 150 er betalt inn, sant? Ja. Det vil ikke bankavstemning avgjøre at det... Ja, den er ikke betalt inn. Den er ikke gått inn på vår konto. Har du ikke gått inn? Nei, for han har stukket med dem. Altså, sant, han har stukket med dem. Han har puttet dem i egen lomme. Så de 150 som var betalt der, de har aldri gått inn her. Så de 150 som var betalt av kunden, eller altså kunden vår, de har aldri gått inn på vår konto. Vi skal komme et annet eksempel på faktisk nært eksempel. Nært i tid, eksempel på det samme. Men det er ført som tap på krav. Ja. Da blir jo ikke kundefordringen. Nei, det blir 350. Og da stemmer jeg med det kunden har. Hva sa du? Ja, men jeg tenker, ja, men det var per 30, altså status per 30. i 10. 31. i 10. var sånn. Så kommer dette i november, så sniker han sin. Jeg har tatt seg 150 000. Jeg må passe på at de får trikset dem bort, bokført dem bort. Og så gjør han den her i november. Slik at hvis vi har gjort den kundeforespørselen per november, så ville vi ikke ha sett det helt tatt. Sant? Men det som er dilemmaet hans, det er at okay, når han stikker med seg pengene rett i lomma, hvordan han gjort det, kan vi nå komme tilbake til, men i hvert fall har han fått de pengene rett i konto, rett i lomma, men han må også skjule det. Og han setter spor gjennom den transaksjonen der, den røde transaksjonen, så setter spor om det, og det er lett i ettertid å kunne avdekke det. Ja, sånn sett spor. Og dette her viser jo nok en gang den gyllene regelen i arbeidsdeling. Du må skille oppbevaring eller fysisk kontroll fra bokføring. Her har han gått inn og styrt banken, og så på en måte tilgang, oppbevaring eller på en måte tilgang til å gjøre det. Og så har han også registrering eller bokføring, som gjør at han kan føre differansen bort. Men han setter spor, så kan han risikere å bli avdekket. Og denne blir den avdekket fordi at dette skjer akkurat i mellomtida. Vi gjennomfører akkurat før han har fått skjult det. Vi gjennomfører kundeforespørselen etter at han har fått gjort ugjerninga, men han har ikke fått registrert det enda. For den skjer først i november. Skjønner dere? Jeg skal nevne et artig eksempel. Jeg driver med litt regnskapsføring, og så gjorde jeg et årsoppgjør for en norsk
datterselskap og et dansselskap. Og sendte en liten faktura på det, noen tusenlapper. Og så nå skal de skal ta seg av det her selv, og noe sånn, i hvert fall de skal gjøre dette her selv, danskene. Jeg sendte en liten faktura i november. Og så sier han at den fakturaen, la oss si det er 6000 da, eller noe sånt. Den er 5000. Den betalt i, vi har betalt den i 10. desember. Nei, den har ikke sett noe av. Nei. Så sender jeg kontoutskriften min, kopi av kontoutskriften min i desember. Her er ikke gått inn noe av 5000. Og nå har jeg en tilsak. Hvor er det blitt av de 5000 som, for jeg har fått bekreftelse fra Danmark på at de har betalt til min konto, med sånn IBAN og BIC og sånn utenlandske referanser, men de pengene vet vi ikke hvor det blitt av. Så det er jo framhold i neste nummer. Hvor det blitt av de pengene. Et mindre beløp da, enn det forrige, som vi nevnte i forrige time. Men, så det blir spennende å se. Men det, en ting som de har gjort feil da, de danskene betalte, som oppgitt feil navn på banken, var rett konto, men en eller annen grunn så har det dukket opp et annet banknavn i feltet for bank da. Så det kan ligge der. Jeg mistenker at de kanskje har hatt en transaksjon foran, og så har de på en måte laget en ny transaksjon, og så har de glemt å endre banknavnet, kun kontonummeret. Jeg vet ikke. Vi får se. Men skjønner dere da hvordan det her er gjort? Da har vi egentlig svart også på oppgave. Men jeg skjønner fortsatt ikke det, for hvis de overfører tilbake 150 000, hvordan kan det ikke bli registrert under ut av banken? Det var det jeg ikke skjønner. Du kan oppgi ditt private kontonummer, at det gir skinn av at det er kontonummeret til sofabonden, men så er det gården inn på din konto i stedet. Men det må jo være lett å oppdage gjennom banken. Nei. De har jo kontonummer der på dagen. Ja, men det kan jo, ja. Ja, ja, det kan jo hende, altså det jeg har vært borti, jeg har ikke vært borti på den måten der, men altså det jeg nettopp stod og sier, mitt eksempel da, tyder på at de pengene, hvor de pengene blitt av, de 6-5 tusen da, eller hvor de 100 tusen som jeg nevnte i forrige time, det var 100 tusen der da, og mye større beløp, hvor er de, for det var 100 tusen akkurat, hvor er de blitt av, det får vi, men altså, jeg tror nok det, altså eneste måten, jeg tror internt i et land, ja, ja, den jeg nevnte i forrige time var internt i samme land, da, men det var fra en NOK-konto til en eurokonto. Ah, ja, ja, men det var i samme land, men i to forskjellige banker. Ja, ja, okay. Ja. Så den er rar. Den er det er nesten så det skal bli spennende å se. Men, nei, altså, hvordan, altså, du kan, altså, eller oppgaven har gjort sånn. Jeg skjønner oppgaven, ja, ja. Nei, det eneste er at du, altså, i det tilfellet der folk for eksempel kan på en måte legge inn en feil kontonummer da, og så styre mot feil kontonummer, det vil ikke bli oppdaget. Spesielt hvis det er en engangstilfelle, et engangssalg da, og du lager en faktura en gang, og så overstyrer du konto akkurat på det, mot ditt konto akkurat på det nummeret. Og det har vært gjennomført underslag på denne båten her. Den som er mer vanlig, det er jo at du her nå tar et bankkontantuttak, og går i banken og tar ut pengene, og så bokfører for eksempel mot, la oss si, eier eller noe sånt da, men ikke mot deg selv. Så det er nok vanligere egentlig, og jeg har også vært borte der at i gamle dager, vet du hvor det var sånn at du hadde på? Mm? Nei, men da tar du ikke 150, du tar 10 ganger, 15 ganger 10. Og det har vært borte, altså. Og så har de da, det de har gjort da, og ført det mot eier, som ikke har kontroll på uttakene sine, men så har de ikke lagt ved. Og så det måten jeg oppdager det på da, det er at jeg vil ha dokumentert alle kontantuttakene, hvem som har gjort dem, så kontakter du banken, og banken har signaturen på hvem som har gjort det. Jeg var borte i et tilfelle der et selskap solgte på postoppkrav, på en måte at du gikk i banken og tok ut pengene. Sant? Fikk jeg oppkrav, skulle hente banken på postkontoret. Og den pengene kom aldri, og jeg visste at han kunne ha det helt sikkert betalt, han hadde betalt. Og så går jeg til posten, og så får jeg da signaturen på hvem som har tatt de pengene i egen lomme. Ja. Så det skjer, men altså, du kan si Norge i dag, og altså vi, Norge innmari moderne banktjenester, og det skjer så mye gerering rett fra konto til konto, og da er tross alt muligheten for sånne ting mye mindre. Så det er klart at det er litt søkt tilfelle her, men det kan nok skje i noen tilfeller. Og du kan jo for eksempel, hvis du har et langt navn da, sånn som jeg, og så lager du sånn,
og så står det AS bak. Sant? Og så kommer du på kontoskriften, så kutter kontoskriften navnet der, og da ser ikke de at AS er manglet bak, hvis det er din private konto, på kontoskriften. Skjønte dere det? For da altså, du tror, ja, men det står og det står helt sikkert AS bak, men bank, det er så langt navn at det forsvinner i feltet, og så tar du det for god fisk. Nå har IT tilfeldigvis et AS da, som har akkurat samme navn som meg selv, men nå har jeg sagt det offentlig, så det er ikke av den grunn. Det er bare for at jeg har lyst til at ting skal være åpent. Ja. Men det viser jo at man går inn i banken og sjekker akkurat den på en måte bankutskriften og ser, for da har vi de hele navnet på skjermen. Ja, det kan skje. Ja, det kan de gjøre, ja. Mm. Og ja, altså, poenget er at risikoen er der, for du setter spor. Men ugjerningen er mulig fordi at den arbeidsdelingen som vi ønsker, ikke er oppfylt. Men fordelen er at det setter spor og kan bli avdekket. Men du avdekker nok bare forespørsmål på kundeforskningen, eller? Ja, her gjorde du det. Her gjorde du det. Men du kunne avdekke også. Altså, typisk det som revisor vil se på her, og som er vanlig for revisor, det er å sjekke er alle tap på krav som er gjort, gjennomført av den personen som har myndighet til det. Er det en bemyndiget person? Det er klart at det trenger ikke være noe trøst i seg selv, for han kan jo ha misbrukt det likevel. For han kan jo for eksempel ha gjort det mot et selskap. Han har solgt til kompisen sin, og så, nei, men den avskriver, for han har ikke betalt. Så han sier til kompisen, ikke betal du, så skriver avskrivet her, så slipper du å betale. Da har du kameraderi som er vanskelig å avdekke. Så, nei, det er, ja. Så du kan si egentlig, det her ville jo sannsynligvis blitt avdekket, gjennom at du gjør en kontroll av kostnadsføringene, tapsføringene av fordelene. Det var et eller annet på nyhetene i går også, noen sånn underslagsgreier, men jeg kom for sent inn i kveldsnyttet, eller hva det var til å få det med meg. Der var det i hvert fall internkontrollen til slutt som hadde oppdaget det, og fikk med meg. Men det var det, vet jeg ikke. Men det er ofte sånn at internkontrollen oppdager heldigvis. Var det ikke for sent. Ok. Hvordan vil du følge opp dette? Nå har vi tatt det relativt grundig. Det er sannsynligvis et underslag. Og så kommer resultatet og bekreftelsene. Kunden bekrefter, altså for øvrig, unntatt de 150, ja. Kunden bekrefter saldo uten anmerkning, samtidig kjede av 5 enkeltstående møbelforretninger totalt, med en saldo på 6 millioner. Svar med avvik, 1 enkeltstående møbelforretning, se opplysningene over, 105, saldo ca. 75. Det var den over. Ikke svar. En enkeltstående møbelforretning. Saldo, ca. norske 600. Forespørsel i retur. Merket adressat ukjent. Enkeltstående møbelforretning. Saldo 550. Ganske stor da. Av 10 millioner. Forklar hvordan du vil følge opp det manglende svaret og forespørselen som kommer i retur. Har du først valgt ut disse her, så kan du ikke bare si at nei, vi får ikke noe svar. Har du først valgt dem ut, så må du følge dem helt fram. Og hvordan følger du dem helt fram hvis de ikke har svart? Enten i retur eller noe annet. Egentlig er det ikke noe skille på dem to, men du har ikke fått noe svar. Da må du følge opp. Og den vanligste måten å følge opp på, det er at de har betalt. Da går det å sjekke betalingen, og at betalingen gjelder mellomværen per den datoen, ikke fakture, betaling av senere fakturer, men at det faktisk gjelder den saldoen som var 31.10. Og hvis du ikke får det heller, så går det i hvert fall i det minste gå og sjekke mot et sånn sluttdokument, som viser at, altså en leveringsdokument, som viser at du faktisk har levert varen til kunden. Altså en pakkseddel eller noe sånt, som viser at det her er en reell saksinntekt og en reell kundefordring. At den som eksisterer. Ja, altså, det kan hende at det her er en tap og krav, eller altså et eller annet, ja. Og hvis du da ikke finner verken at det er betalt, eller, det er klart, også hvis du finner at vi faktisk har sendt deg vare, så kan det hende at den er da grunnlag for tapsføring. For at vi får ikke tak i kunden, han har ikke betalt, vi vet ikke hvor det er blitt av. Han er kanskje resten av Kina han også, sånn som vi i Tyskland. Ja,
Så det, men du må på en måte følge den helt frem altså. Det kan jo også at du finner at den har betalt, men det er ført på feil konto og sånne ting. Men du må spore helt frem, og det kan jo godt hende at du da finner ut at nei, det her var nok et elendig salg, du. Det var en liten luring som bare bestilte, så tok varene, så var firma plutselig ikke der helt tatt. Operer med fiktiv firma, for eksempel. Ok, det var det. Litt mer enn det vi hadde. Ja. Jo da, det ja. Jo. Det var det jeg sa når vi gjennomgikk typiske eksempler på internkontrolltiltak i salgsrutiner, at det bør jo ligge noe også før du leverer den ordren. Det er greit nok, mellom ordre og levering, så bør du foreta en kredittvurdering. Og i Norge i dag så er det jo enkelt å gjøre sånne ting, for du har så mye gode offentlige registrer. Så du kan sjekke historikk i Brønnøysund, og du kan også sjekke siste årsregnskapet og gå inn i Pure Help og sånne ting. Så vanligvis vil du ha god kredittvurdering på det også. Ja da. Og som sagt, altså i hvert fall de store selskapene har jo skikkelige rutiner på sånne ting. Og du kan si det som ofte var tilfellet er jo at skal vi se. Det som er tilfellet er jo at de altså gode klassifiseringer. Jeg husker sånn som Jule Packard, de hadde jo for eksempel de mest solide kundene, det var statlig virksomhet. Staten er treg, men solid, for å si det sånn. Det var sjeldent å ta på krav på staten. Da hadde du vanligvis du gjort noe feil i... Nei, den stikker nok ikke av. Får vi håpe. Men enda. Skal vi se. Ja, det kan du si. Skal vi se. Så har det ikke blitt av lønna mi her, da. Det var noe voldsomt, da. Ja, det er sånn duks. Det er bare duksene som kommer opp her, da. Da må vi ta alle, da. Hvordan får du opp alle her, da? Sørens. Der kommer noe. Ja, da blir det sceneskiftet her, bokstavlig talt. Da forsvant de i hvert fall oppe, øverste hjørnet her. Da skal vi over på lønnsområdet. Og hva er det for noe da? Husk dere, egentlig, der gjorde vi ganske, når det gjelder dekning av det, så gjorde vi ganske mye på fjordata, på det caset. Og da husker dere at det vi gjorde var i tillegg til lønnskostnadene, så tok vi også for oss arbeidsgiveravgift, feriepenger og eventuelt ting som hadde med lønn å gjøre. Det som var spesielt med lønnsområdet, hvis vi tenker litt over det, hva er det som er risiko og sånn? I hvert fall en risiko som er lav, og det er hvis du betaler ut for lite lønn. Du er ganske sikker på at den lønna du betaler ut er fullstendig. For at hvis du ikke har betalt av lønna, så vil jo vanligvis den ansatte reagere. Han har ikke fått lønna sin, han har ikke fått nok lønn, fått feil lønn. Den risikoen er stor. Ugyldig lønn? Det har skjedd, ja da. Ja. Nei, hvis noe handler i god tro, ja. Altså, det er spørsmålet om hvor lang tid det kan gå før på en måte de pengene er tapt for arbeidsgiver, da, hvis de har betalt for mye lønn. Og jeg tror hvis du handler i god tro, så
så har arbeidsgiver et problem, for å si det sånn. Men det ville være en litt større størrelse saken på det. Ja, det er klart det, hvis du har fått, men hvis du har fått mye, så vil det jo være verre å si at du var i god tro, da, for å si det sånn. Men det er jo en, altså det er jo en, på en måte, du ser jo risikoen for ufullstendig lønn, men risikoen for ugyldig lønn er jo til stede. Eller så andre ting med lønnsområdet som er spesielt. Vi har et ganske komplisert regelverk i forhold til hva som skal innberettes og sånn. Hva som er innberetningspliktig ytelse, og hva det skal be, som er å anse som lønn. På telefonene så har det jo kommet endringer. Der er det jo sånn at uansett hvor mye elektronisk kommunikasjon du har, så er jo fordelen bare 4392. Om du har internett og mobiltelefon og hustelefon og hele pakka, så er det kun ett beløp. I motsetning til før, så var det 4 pluss 6000. Og det er hele tiden endringer av sånne ting, da. Så det er en del kompliserte ting. En annen forhold med et annet forhold, det er jo at det er så kjedelig når det blinker feil på det. Fordi at hvis på en måte du har ikke betalt din skattetrekke, så er jo det innmari alvorlig. Altså selskapet ikke har betalt din skattetrekke ditt, da. Og det er også innmari alvorlig hvis det er gjort noe feil, for da kan du risikere å få tilleggsskatt. Så du kan si, grunnen til at vi setter vesentlighetsgrenser, som vi skal komme tilbake til, så mye lavere på området her enn revisjon for øvrig, det er at hvis det først er feil, så får det så store konsekvenser. Hvis det er gjort noe feil. Da kan du, lønnsmottaker, risikere tilleggsskatt, ansatte, og selskapet kan bli straffet også. Apropos det, jeg snakket med en revisor her nå, han hadde en innmari, altså, der var et selskap som hadde rapportert utbytte for i fjor. Det er jo sånn, nå vet du at i aksjonærregisteret så rapporterte jo alle utbytte som var betalt ut i fjor. Selskapet hadde rapportert inn utbytte i fjor, men de har rapportert det så sent at det utbytte, altså hvis du har gjort det innen fristen, så kommer det automatisk med på selvangivelsen til eier. Er du ikke med på den? Du, altså fristen var jo nå faktisk 31. i første, var fristen for å rapportere til aksjonærregisteret. Og hvis du rapporterer utbetalt 100 000 i utbytte i fjor, så kommer det da med på selvangivelsen til eieren. Men hvis du rapporterer dette for sent, så kommer det ikke med. Da måtte eieren plusse på, skjønner dere? Og det ble sendt inn for sent, og eieren glemte å plusse på. Og han måtte selvsagt betale 27 000 i utbytte skatt på det her, men i tillegg så måtte han også betale tilleggsskatt. Og det var et større beløp enn 27 000 altså. Og så sier skatteetaten, de legger da på tilleggsskatt, fordi at det ikke, skatteyter ikke hadde plusset på. Og så var revisor litt sint på det, for det var jo innrapportert av selskapet. Dette kunne skatteetaten selv også ha korrigert opp. Og der, men jeg tror det var sånn at han fikk tilleggsskatt, men han var litt opprørt av den revisoren vi snakket med. Så altså det bare illustrerer hvor viktig det er på en måte å være på jakt på sånne ting. Ok, men ellers, vi skal komme tilbake til dette. Det som, men jeg har allerede nevnt at når det gjelder sånne områder, så er, når det gjelder sånne skatter og avgifter, så har vi en egen, så har vi en litt lavere vesentlighetsgrense enn ellers. Og hvis dere da blar opp på side 600 og, ja, skal vi se. Det er en sånn lang en foran der, så 673 reviser håndbok, så ser dere der at vi har en egen standard som heter SA3801, revisorskontroll av og rapportering om grunnlag for skatter og avgifter. Den skal vi komme litt tilbake til, men det den sier, jeg kan bare allerede nå røpe, side 15, punkt 15, siden bak, to sider lenger bak, 675. Der står det, punkt 15, ved kontroll av den informasjon som omfattes av særrettestasjonen i denne standarden, må revisor anvende andre og mer omfattende kontrollhandlinger enn vesentlighetsgrensen for revisjon av årsregnskapet nødvendigvis skulle tilsi. Altså, når det gjelder sånne lønnsrelaterte forhold, så skal vi bruke en lavere vesentlighetsgrense enn det vi bruker på årsoppgjøret for øvrig. Fordi at vi undersignerer kontrolloppstilling over lønnen. Den har dere komplett i fjordata. Men ok, skal vi bare gå gjennom pliktene våre, han er sagt her. Standarden, den kan dere fra før.
regnskapspost, altså bekrefte regnskapet og disse påstandene, de har vært gjennom mange ganger. Og så nevne i ettersynsplikten, altså hvilke plikter revisor har når det gjelder å kontrollere kvaliteten på regnskapet, altså internkontrollen i selskapet. Og den ettersynsplikten, som vi kaller den, den omfatter tre forhold. Regnskapsføringen, at den er ordentlig. Omfatter formuesforvaltningen. Hva var det for noe? Formuesforvaltningen. Den kokte i ned til en boks som det her, sant? Som sier at vi har kontroller som sikrer at når det går varer ut, så går det penger inn. Når det går penger ut, så gjelder det for varer eller tjenester som har kommet inn. Blant annet, og litt mer. Og så har vi også en plikt når det gjelder misligheter. Skal forebygge og avdekke misligheter. Det var sånn rundt formulert. Men i tillegg til det så har den også en tredje oppgave. Plikt til å attestere vedlegg på selvangivelsen. Næringsoppgave, kontrolloppstilling. Kontrolloppstilling har dere eksempel på i fjordata. Næringsoppgave har dere vært så vidt innom kanskje i årsregnskapskurs. Bøk 400. Nei, men næringsoppgave. Har dere vært borte i den? Ja. Sant? Dere kjenner jo til at den består av fire sider. Og side 2 og 3 er resultat og balanse. Side 1 er noe informasjon om revisor og selskapets adresse og alt sånt, bransje og sånn. Og side 4 er overgangen mellom, det er permanente forskjeller, grovt sett. Permanente forskjeller. Og den resultat for skatt, korrigert for permanente forskjeller, gir jo grunnlag for betalbar skatt. Som overføres til selvangivelsen. Men side 4 her, der signerer revisor. Der signerer revisor. Rammebetingelsene, det er den der nå 3801 som vi akkurat så på. Rammer for det arbeidet som skal ligge her. Og så har Skattedirektoratet utgitt et skriv som fortsatt gjelder, selv om det er 14 år gammelt. Så gjelder det fortsatt. Hvor de sier at hva de forventer ligger i signaturen til revisor. Revisorpliktere i forbindelse med lovbestemte attestasjoner på næringsoppgave og kontrolloppstilling over registrert og innberettet beløp. Hva skattemyndighetene forventer ligger i signaturen. Og så kom det en ny regel i 2009 som sier at hvis revisor ikke signerer, så skal det sendes et nummerert brev til selskapet hvorfor han ikke har signert. Det er ikke en ny regel, det gjaldt før også. Men den nye regelen som kom da, det er at revisor skal legge en kopi til når han ikke signerer. Kopi til skattekontoret. Nå bruker man ikke begrepet ligningskontoret sånn lenger, man bruker begrepet, ja, her står det ligningskontoret, men nå sier man skattekontoret, det er det som står i lova. Litt dumt det her. Skattekontoret skal ha kopi av hvorfor de ikke har signert. Og nytt av året, jeg tror det først i år de har fått det, et opplegg, hvor revisor, hvis han ikke huker av på kontrolloppstilling næringsoppgave, så får man ikke sendt inn selvangivelsen, med mindre man legger ved en fil med brevet. Så jeg tror det, i hvert fall, jeg skal sjekke opp det, men jeg tror det nå er sperre. Hvis du ikke huker på kontrolloppstillingen der, så får du ikke sendt inn selvangivelsen, med mindre det ligger kopi av det brevet. Så da har de kontroll på om dette bare er en filleting, eller om det er mer alvorlig ting. Ja. Hvor vi er i resultat og balanse, det har vi vært innom før. Regnskapspåstander har vært innom før. Og referanser i revisor håndbok, det har vi også før. Og det brevet, her er den her nå, 3801. Og det brevet fra ligningskontoret, det ligger i de referansene her i revisor håndbok. Eller fra Skattedirektoratet, mener jeg. Det ligger der. Ja, så der har dere, de har forklart, dere trenger ikke gå rundt og huske, men det ligger, vi skal komme tilbake til det. Det er tatt med der. Ellers så er revisors håndbok for 2015 ikke kommet enda. Må det være like rundt hjørnet nå, tror jeg. For jeg sitter, han heter Salgs hos Haugen Bok, har jeg sett. Men jeg har ikke fått den enda som medlem av revisforeningen. Den kommer nok hvilken dag som helst, skulle jeg tro. Også i bokhandel, da. Ja, men det var bare ei her som skal ha nye boka, tror jeg. Dere har jo den fra før. Ja, Gulden, to kapittel som går på det her. Og så skal vi da se på et enkelt eksempel på revisjonsplan for en enkelt bedrift. Og litt sånn andre ting knyttet til det her, og så skal vi se litt til slutt her, også på
litt forskjellige ting etter lunsj. Ok, eksempel på et enkelt revisjonsplan for en enkel bedrift. Altså fordelen med det her nå, en av fordelene med lønningsområdet som jeg også glemte å si, det at det egner seg utmerket for regnskapsanalytisk revisjon. Det var jo det vi gjorde, sant? Vi tok, nå var jeg ikke spent det, det er bra. Regnskapsanalytisk revisjon. Det var det vi gjorde, vi tok rett og slett bare lønna ganger med 12%, så fikk vi feriepengene. Slapp vi å sjekke feriepengene i 12 perioder. Tok bare på hele året, totalavstemning. Og det, er også, det som også er fint med dette, det er på en måte, her viser vi hvordan en sånn hovedark fungerer. Gulden nevner vel så vidt, men her på en måte vi prøver å konkretisere det vi gjør også, da. Og her ser vi et eksempel på en sånn hovedark. Hvordan seksjon lønnsområdet ser ut, vil se ut i en sånn hovedark. For det du gjør der på hovedarket, det er å samle alle de postene som du reviderer på den seksjonen eller på det området. Og her står alle de postene, balansepostene, resultatpostene, i fjor, i år forløpig, korreksjoner og endelig. Og nå skal vi se hvordan vi går frem på det her da. Og da husker dere kanskje at vi hadde en korreksjon når det gjaldt arbeidsgiveravgiften, for den var ført feil en periode. Husker dere det? For den var blingsa, ført dobbelt. Da korrigerte vi den i arbeidsgiveravgiften. Det sto skyldig to terminer, for at den ene terminen var kostnadsført en gang til, i tillegg til avsetningen. Den korrigerte vi ned, og den hadde sin motpost i arbeidsgiveravgiften her nede. Der ja, men der lå det også en korreksjon motsatt vei da. På grunn av 7050 i arbeidsgift på lønn, på denne overtiden, tror jeg, eller noe sånt. Ok, og så, her ser vi alle korreksjonene, var korreksjon for overtiden, og så var det korreksjon for julebordet. Det er litt diskusjon da, om hvorvidt annen personalkostnad hører inn under lønn, eller om man hører inn under andre driftskostnader. Det er litt ulikt. Jeg synes jo ofte det, jeg vet ikke om det er regler på det her, men det trenger ikke dere å bruke, men det er litt forskjellig da. Men det er jo innmærk rett av og til når lønn kun er lønn, arbeidsgiveravgift og feriepenger, og ikke noe annet. Da blir det mye enklere å avstemme og si det. Men jeg ser mange i notene sine, for du skal note om fordelingen her. Kreves noteopplysning. Så ser jeg at det er svært mange som da kjører også andre personalkostnader inn under posten lønninger. Men det varierer litt da. Ja, her, jeg har tatt herra med andre driftskostnader, tatt den ut igjen da. Og plukke den ut fordi at den ikke inngår i lønn. Men liksom, ofte at du reviderer den med når du holder på med lønn, men at du tar den ut og for den inngår da ikke i lønnskostnad i resultatregnskapet. Og hva tror du det står for? Og der og der? Årsrapporten. Sånn? Årsregnskapet, årsrapporten. Sånn? Så der står det rett. Så da vet han, altså du har gjort jobben, sant? Og så kommer partneren din, og så vil han gå hjem til her, og det han gjør da, det at han går, så ser han, ok, hvilke konti er det vi har sett på her? Ok, konti her, ja, den, skyldig skattetrekk, arbeidsgiver, påløp, aha. Ok, og så ser han hva er gjort. Og da står det gjerne en referanse her, på hver enkelt konto, til hvilket arbeidspapir vi har gjort jobben på. Ok, og hva har vi gjort da? Jo, da ser vi på det enkle revisjonsprogrammet for en enkel bedrift. For jeg prøver liksom å gjøre dette her enkelt, og noe av det her vi har gjort tidligere. Fra fjordata, så henter vi følgende revisjonshandlinger. Hva kaller vi det som jeg har foran her nå? Revisjonsplan, bare slik at dere er klar over begrepet her. Dette er en revisjonsplan, opplisting av revisjonshandlinger. Hva ligger over revisjonsplanen? Hva slags begrep ligger som en paraply over alle revisjonsplanene på området? DOR. Den overordnede revisjonsstrategien. DOR. Hva skal DOR inneholde? Nå tar vi det igjen. DOR skal inneholde tre element. Risikovurdering, vesentlighet og angrepsvinkel. RSA. De tre. Ok, risikovurderingen har vi gjort. Og det står at vi skal være spesielt på jakt etter ting som skulle vært innberettet.
Men det vi allerede har gjort i fjordata, det var følgende tre. Kontrollere konto og lønn for fullstendighet, gyldig periodisering på grunnlag av lønnsoversikten og opplysningene overfor. Stemte det da? Den, husker dere den oversikten? Litt sånn teknisk spørsmål, sant? Vi hadde alle ansatte nedover sånn, til Finnfjorden, eller hva det heter, sant? Og så hadde vi januar til desember, og summa summarum her på 1875. Vi har utbetalt lønn for 1.875.000. Og så påstår I at den oversikten her sjekker fullstendighet gyldig periodisering på grunnlag av lønnsoversikten. Sjekk en sånn oversikt av det her. Bekrefter den alle de tre? Bekrefter den fullstendighet? Ja. For da kan du si at alle månedene er med, for alle ansatte, hvis du hensyn tar at noen har sluttet og begynt. Bekrefter den periodisering? Ja, du ser jo at liksom desember er kommet med for alle sammen. Bekrefter den gyldighet derimot? Nei, den burde du ikke ta bort. Så du vil gjerne ha litt aktivitet her. Du vil stryke gyldighet. Fordi at gyldighet, den tar vi inn her. For tre av de ansatte kontrollerer bokført månedslønn mot godkjent lønnsavtale. Daglig leders lønn skal være godkjent av styret. De øvrige lønnene av daglig leder, eventuelt styret. Kontrollerer for det samme at skattetrekk samsvarer med skattekort. Jeg vil bare si en liten brief om det her, så vil du sannsynligvis sjekke alle avtalene. Men du har ikke sjekket gyldighet før du har sjekket mot den godkjente avtalen. Nei, det stopper jeg på tre. Sant? Her nå, sant? Dersom vi utvider disse med følgende revisjonshandlinger, så, ja. Så de tre vi hadde, det var kun de tre her. Men nå utvider vi. Vi tok ikke alt i fjordata, men vi tok de tre første. Sant? Ja. Og da sa vi at egentlig det som vi må gjøre her, det er å sjekke mot en lønnsavtale. Ok, og så tok vi kontrollere konto for feriepenger og påløp til feriepenger. Det stemte på en flekk, tror jeg. Og da skal jeg vise dere hvordan et arbeidspapir vil se ut da. Sånn vil arbeidspapiret se ut. Det du gjør da, det er at du starter med arbeid utført. Så kjører du opp hvilke konti nå reviderer. Sånn? Nå har jeg revidert disse kontoene her. Med på den. Og så mitt resultat, så kontrollerer jeg kontoene, så finner jeg akkurat samme tallene som det som står i hovedbok. Og så konkluderer jeg feriepengene i resultatregnskapet og balansen er korrekt, er gyldig, korrekt periodisert og verdsatt. Eller konkludere. Jeg gjør ingen korreksjoner, men jeg har bekreftet dem. Ja. På lønna? Det sjekket du mot avtalen i punkt 4. Så sjekker du her, for tre ansatte, kontrollerer bokført månedslønn mot godkjent lønnsavtale. Ok. Og det er nok? Ja. Ja, du må gå på avtalen. Mm. Ja. Og legg merke til det. Ja, du går på ok, her står det, altså her har Finnfjorden, jeg husker ikke hva lønnen hans var, men tatt ut 30 000 i måneden, noe sånt. Stemmer det da? Ja, da må vi gå på arbeidskontrakten. Og Finnfjorden har vært daglig leder, og den som skal godkjenne daglig leders lønn, det er styret. Hvem godkjenner styrets lønn? Generalforsamlingen. Helt korrekt, generalforsamlingen. Hvem godkjenner revisors lønn? Også generalforsamlingen. Det skal være med generalforsamlingsprotokoll. Den mest brukte frasen der, det er at revisorshonorar godkjennes etter regning. Det står liksom ikke noe om nærmere behandling, men at godkjent etter regning eller noe sånt. Men styret sitt honorar skal vedtas av generalforsamlingen. Men en annen ting, at altså, alltid sånn når du da, jeg sa at dette var en liten bedrift, da er det ofte at du velger ut samtidig, tar alle sammen. Hvis det er større bedrift, så, og det kommer vi tilbake til det case dere skal ha i midttimen, når eksamensoppgaven er der, så velg alltid om det er noe risiko knyttet med.
knyttet til. For eksempel lønningssjefen bør jo sjekkes. For han kan sitte og sjekke at han har gjort det i hans kontrakt. Jeg har nevnt dere før en gang at regnskapsfører plutselig bevilget seg selv en honorarøkning uten at det var godkjent. Så liksom, dem som har myndigheter, dem som har fullmakter, dem som på en måte kan være risiko knyttet til, for de har anledning til å begå noe ulumskhet. Når du skal velge ut dem, så velg ut dem i tillegg til en del tilfeldige. Men husk alltid på å velge ut dem som det noe kan være knyttet risiko til. Bør du velge ut sånn som dem som bare jobber en kort periode, der de har fått flyttet, sånn at ja. Sånn som han, her nå var det vel sånn at David Du, eller hva han ble erstattet med Espen Eriksen, eller hva det var. Og da må du sjekke på en måte at, da må du sjekke, sant? Her nå hadde du, for han ene hadde du 4 måneder, eller 5 var det vel? 4. Og så gikk det ingen, ble nyansatt en i september. Da må du sjekke at den avtalen stemmer overens med oversikten din. Og avtalen, altså, og lønn per måned. Da først har du sjekket gyldighet. Men poenget er at når du da har sjekket gyldighet for lønna, så har du også egentlig sjekket gyldighet for feriepengene. For hvis lønna på 1875 er korrekt, og gyldig, og periodisert, og fullstendig, vel, da er også feriepengene, som er 12% av det gyldige beløpet, også sjekket for gyldighet, og så videre. Og da gjør du på denne måten her. Så står det LØ. Hva tror du det står for? Jo, referanse fram til hovedarket. Fram til hovedarket. Så gjorde vi det samme for arbeidsgiveravgiften. Det var revisjonshandling nummer 3. Her er kontoene vi har revidert. Det er 4 stykker. 2 i resultatregnskapet, 2 i balansen. Så gjennomførte vi en korreksjonskontroll der, og så fant vi ut at der var det en feil på 49.350. Og så sier vi at ok, det vi gjør da, vi noterer oss den korreksjonen, og så tar vi korreksjonen til arkiv for korreksjoner. Altså det heter jo ikke det, det heter sånn, altså, man kan godt kalle det arkiv til korreksjoner, og vi tar alt, og så vurderer vi om vi skal korrigere det til slutt. Dersom summen av korreksjoner er langt innenfor vesentlighetsgrensen, så korrigerer vi ikke regnskapet. Unntatt sånn fungerer egentlig begrepet, men i små selskap så korrigerer vi alt vi finner. For det er klart at hvis vi først har funnet en feil på det her, hvorfor i verden skal vi vente med å korrigere den da? Så det er ganske vanlig at i små selskap så korrigerer du for alt du finner. Regnskapet skal bli rett altså, selv om det er feil, er uvesentlig feil. Den her, tenk på en feil her. Nei, jeg har ikke noe med dem å gjøre. Det var på feriepengene. Men dem er oppe avgjort. Det var ikke noe feil. Det var mindre enn forventet, fordi at delen av... Altså, det var 225, og så var det utbetalt 15, så det var skyldig det var 210. Men det var ingen feil, men det var på en måte vi måtte forklare hvorfor beløpet ikke ble som forventet. Det her er et feilbeløp. Men det her ville faktisk ikke anstedkomme noe, for det er betalt korrekt og alt sånn. Så det her ville vel egentlig faktisk ikke anstedkomme noe problem i forhold til oppfølgende myndigheter. For det er bare en feilføring i selve regnskapet. Men det er en feil som bør rettes. Ja, eller du, nei, du har det samme arkivet, men der kjører du fram også småkorreksjoner, for å si det sånn. Hvis du hadde funnet 49 000 på varelagret, så kanskje du bare førte den dit. Også førte den fram, men du kan si at den på lønn vil du gjerne, hvis de vedrører innberetning og sånn, så korrigerer du dem uansett. Men det er samme arkivet. Men du vet at når det gjelder lønn, så må du korrigere dem uansett. Og du kan si det er faktisk ofte da, at du også kan finne feil som gjør at du må sende en korreksjon til lønns- og trekkoppgaver. Har dere fått lønns- og trekkoppgaver? Dere som har jobbet for i fjor, har dere fått lønns- og trekkoppgaver nå, sant? Og så plutselig så kanskje du får et tilleggsoppgave, for eksempel for at de oppdager at de har glemt å innberette lønn, altså telefon på det, noe sånt, så kan du få et tilleggs, men det er sjelden at det skjer altså.
Ja, jeg skal bare ta oss andre, bare nevne dem kort. Før dere kan heller få ekstra etterpå. Jeg har bare lyst til å bli ferdig med så andre her også. For øvrige resultater som kommer til på området, for eksempel overtid, foretatt en helikoptervurdering, er beløpene rimelig? Gå gjennom dem, diskutere med økonomisjefen, har han oversikt over størrelsen på det her? Og sjekk, gå hjem, bare ta en rimelighetstest på det. Kontroller konti, eventuelt et utvalg av biler for gyldighet til periodisering. Gå også gjennom bilagspermen for neste år, så se, det var sånn vi oppdaget at overtida, det var levert overtid for i fjor, men det gjaldt jo desember. Det ble bokført i januar, men det gjaldt desember, og hva en kostnad skulle være med i desember, selv om det var utbetalt i fjor, eller utbetalt i januar. Hva med innberetning da? Innberetning er utbetalingsmåned uansett. Men du kan si, egentlig så burde vi her gjøre en avsetning for påløpt overtid. Selv om den overtiden ble innberettet og utbetalt neste år, så var det en kostnadsmørte hjemme i fjor. For vi hadde jo fakturert ferdig prosjektet med overtid i desember. Og det gjør, lov å gjøre sånne avsetninger som det. Det er etter god regnskapsskikk med hensyn til periodisering. Ja, vi kommer tilbake til måten det gjøres på rent sånn. Det er litt sånn, det oppstår et lite problem etter med lønn. For det er kostnadsført i noe annet enn innberetningspliktig lønn. På grunn av betaling er ulikt. Og det er spesielt en post som gjør dette vanskelig. Og det er feriepenger. Hvis dere fikk feriepenger i juni i fjor, når var dere fortjent de feriepengene? Gjort dere fortjent de feriepengene? Det var året før. Ja. Og de feriepengene, det er jo en kostnad i 2013 for selskapet. Men den skal innberettes i 2014, når du får den. Så der har du hele tiden en sånn trekspill da. Skjønner dere? Det skal vi komme litt tilbake til. Ja. Skal bare ta, vise dere en oversikt når det gjelder skattetrekk og og arbeidsgiveravgift. Bare vise dere en liten sånn oversikt til slutt. Her ser dere en sånn, det er ganske vanlig å lage seg en sånn oversikt som det her, og se på alle skattetrekker som vi har betalt inn i løpet av året. Og så sammenholde det med, ja, for hver termin, og sjekke når det er betalt. For det er innmari strenge regler på det. Du skal betale per 15. i måneden etterpå. Da bør du sjekke at det er avsatt korrekt og betalt korrekt. Skattetrekket. Har skjedd det at jeg glemte? Jeg gjorde det. Nå er vi ferdig med lønn. Jeg bokførte noen selskap, og nå har det bare vært tre selskap som har hatt telefongodtgjørelse, som jeg innberettet i termin 6, men nå gidder jeg ikke gjøre det lenger. Da droppet jeg en telefon, og så glemte jeg nesten å innberette noe for. Men jeg kom på den 16. tror jeg at det skulle vært gjort da. Får vi se om det kommer strafferente. Eller forsinkelsesgebyr og sånne ting. Og så gjør det samme også på arbeidsgiveravgiften. Tar samtlige terminer, 6 terminer, og summerer som vist her. Vi skal ta litt detaljen rundt det etterpå. Vi skal komme tilbake til det der, men bare blar raskt gjennom. Men også viktig også at du kontrollerer det skjema da. Ja, vi skal komme tilbake til litt av det, men det jeg tenkte dere kunne gjøre nå i midttimen, det er å se på oppgave nummer 3. Vi skal ikke ha 1 og 2 til neste gang, men oppgave 3. 6MTI, det stemmer begrepet også. Lønn AS, og det er altså en tidligere eksamensgave. Det er stund siden jeg har vært gitt lønn, noe tenkte jeg på i går. Så det kan jo komme tilbake igjen da. Men her er en beskrivelse, relativt utførlig beskrivelse av en lønnsrutine. Og så, dere ser jo ganske, og så står det da, regnser på sannene. Og så skal du også her da gå gjennom hver enkelt
revisjonshandling er rettet mot. Altså her nå, det som rammes opp her, det er ikke rutiner, det er revisjonsplaner for lønnsområdet. Revisjonsplaner, og så skal du gå gjennom hvilke påstander de dekker, de enkelte revisjonshandlingene. Og så skal du se om revisjonshandlingene bekrefter påstandene. Og da blir det å bruke regnskapspåstandene og den oppskriften som vi har brukt og hatt. Og så hva vil du på generelt grunn si er karakteristisk for revisjon av lønnsområdet. Noe av det har jeg nevnt allerede. Dette med analytisk revisjon for eksempel er et poeng. Og så kan du prøve å tenke over litt mer da, risiko som er knyttet til lønnsområdet. Nå har jeg gått 6 minutter over tida, men vi kan møtes 12:15 likevel. Kanskje være så gjerrig på 5 minutter. Nei. Ok.